i den travle hovedstaden hviler våre døde. I ruinparken ligger gravheller for bisper og borgere fra det gamle Oslo. De fleste andre gravplassene fra før år 1800 har måttet vike for moderne bebyggelse. Gamlebyen kirke ble bygd for Oslo Hospital, som har middelaldertradisjon. Hospitalets kirkegård er vokst sammen med gamlebyen Gravlund. Her ligger grunnlovens fader, Christian Magnus Halsen, eidsvollsmann 32 år gammel, død i 1830 som høyesterettsjustitiarius. Krist kirkegård på Hammersborg ble anlagt utenfor bygrensen i 1654 under den farsoten som ble minnet med peststøtten. På denne garnisonskirkegården hviler gamle krigere som Oberst Krebs, seierherre i grensekamper i 1808 og 1814. Gamle Akers kirke er Oslos eneste bevarte middelalderkirke. Her ligger Enevold Halsen, medlem av regjeringskommisjonen av 1807, og Hans Nilsen Hauge, predikant og økonomisk pioner. Jernstøtten er kontrast til våre dagers lysere kirkegårdsstil. Siden 1808 er byens kirkegård, framfor noen, vår frelsers gravlund. En sommerdag i 1845 fulgte 10.000 mennesker Henrik Wergeland til hans siste hvilested, der innskriften forteller at takknemlige jøder utenfor Nordriges grenser reiste ham dette minnet. Like ved ligger hans søster Camilla Collett, som kjempet for kvinnens frigjøring, og hans eftermann i folkeopplysningsarbeidet, Ole Vik. Her er også gravene til vår fremste konservative parlamentariker, statsminister Emil Stang, eventyrkongen og naturforskeren Peter Christen Asbjørnsen, og Oscar Bråten, Osloarbeidernes dikter. Æreslunden er Norges Pantheon. Her søker nordmenn og fremmede gravstedet til Henrik Ibsen, som hviler ved siden av sønn Sigurd Ibsen, norsk statsminister i Stockholm. Et norsk flagg i stein dekker graven til Bjørnstjerne Bjørnson. Nedenfor ligger hans sønn Bjørn Bjørnson, som reiste Nationaltheatret, og skuespillerinnen Johanne Dybwad. Udødelig i norsk tonekunst er Richard Nordrock. Her hviler også komponisten Johan Halvorsen, symfonikeren Johan Svendsen og sangeren og musikkforfatteren Thorvald Lammers. Malerne Thomas Fearnley og Hans Gude fant nye veier for norsk kunst, som fikk sterkere sosialt preg hos realisten Erik Wernskjold og den radikale Christian Krohg. Folkestyret står i gjeld til menn som Markus Trane, den store arbeiderføreren omkring 1850. Johan Sverdrup, som gjennomførte parlamentarismen i 1884. Jørgen Løvland, vår første utenriksminister i 1905. Og juristen Viggo Hansten og jernarbeideren Rolf Wikström, skutt av tyskerne i 1941. I 1895 ble det anlagt en ny stor kirkegård, Østre Gravlund. Ulfert Jansens kvinneskikkelse symboliserer oppstandelsen. Bak gitterporten med den sjuarmede lysestaken er gravplassen for det mosaiske trossamfunnet. Steinene bærer innskrift på hebraisk og norsk, og her står minnesmerket for jødiske nordmenn som ga livet i siste verdenskrig. Harald Isenstein har formet det som en davidsstjerne, og i muren er 620 navn.
På gamle Geitmyra ligger Nordre Gravlund. Over lavtuer med enkle trekors hever seg brukseierens familiemausoleum og Odd Hilds minnesmerke over kommunistiske motstandsfolk som fant døden på rettersted og i konsentrasjonsleir. På steinen står et vers fra diktet Revolusjonens røst av Rudolf Nilsen, som også hviler på Nordre Gravlund. Den stemning som preger våre gravlunder fant Johann Sebastian Welhaven uttrykk for i diktet Byens kirkegård. Her er det stille, her ferdes og vanker vemoden, fulgt av den tause erindring. Ydmykt og tro som konvallenes ranker henger ved graven de brennende tanker. Mellom de smykkede stene og høye hever seg eldede, halvglemte minner. Ligger der tuer, arme og lave. Ingen går dit med et speidende øye. Kransen er visnet og innskriften svinner. Ved Vestre Gravlund, den største av kirkegårdene, ligger Oslos to krematorier. I Urnelund går gravstedene i ett med steinbed og rikt blomsterflor. Et fint uttrykk for vår tids kirkegårdsarkitektur. Blant kjente nordmenn som hviler på Vestre Gravlund er Carl Jeppesen, dansken som ble ordfører i Oslo, Gunnar Heiberg, vår største dramatiker siden Ibsen, Otto Sverdrup, som førte framover Polhavet, og Carl Werner, Stortingets president, 7. juni 1905. Om felles kamp for frihet vitner disse brittiske krigegravene. Og Kolbjørn Sørlis monument over sovjetsoldatene. De fire sognekirkene i det gamle Aker Herred ligger nå i Oslo by. I vest ved Ullern kirke er familiegraven til slekten Løvenskiold, som er så nær knyttet til jordegodsen i Oslo-området. Foran Vesteraker kirke står Gustav Vigelands Den gode hyrde. Gravsteinene bærer gamle kjente gårdsnavn. Vinneren, Tåsen. Her hviler tre agdebisper. Eventyrsamleren Jørgen Moe, J.C. Høk og Bernt Støylen. Jørgen Moes sønn, folkeminnegranskeren Molkte Moe. Og det unge geni Halvdan Egedius. På gravlunden ved Østerakers kirke ligger presten Halling, som stiftet arbeidersamfunnet på Enehaugen. Og lengst mot sørøst har vi Nordstrand kirkegård. Slik bærer våre gravlunder sitt stille budskap om de kvinner og menn som i tidligere slektledd var med på å bygge samfunnet, og som har gitt oss vår by i arv.